Denne sendingen sponset av Dreyers forlag. Velkommen til Tøyes time, og i dag har vi med oss ingen ringere enn Bjørn Eidsvåg. Velkommen til Tøyes time, Bjørn. Hjertelig takk. Du utrolig aktiv. Jeg tror jeg var inne på nettsiden din, og der står det at du skal spille i Oslo konserthus, som utsolgt. Du skal i Olavshallen i Trondheim, du skal i Feinhagen, du skal til Tønsberg Festspela, Ørsta Dalene Bluesfestival, du skal til Egersund. Og hvordan har du stammen av seg? For du har vel blitt, hva det, 68? 69. 69, gud ja. Bedre. Men altså, enn så lenge så kjenner jeg ikke på det at alderen spiller inn i noen større grad her. Altså, den hindrer meg ikke. Og jeg tror nok det gleden av å stå på scene så stor. Altså, jeg nyter jobben min, og jeg nyter samarbeid med musikere, og det, altså, vi som reiser sammen. Så dette livsgivende på alle nivåer. Altså, det en vitamininsprøytning nesten for hver eneste konsert, ikke alle. Noen ganger så går det ikke så bra, og da er det så dårlig som det er. Det en vond følelse, ikke sant? Det når du liksom har vært... Jeg er jo ikke musiker, men når du har vært på scenen, så har du levert sånn halvbra, og kom ikke på bølgelengde. Nei, ja. Hva det som skjer? Hvorfor glemmer jeg tekst? Og så glemmer du teksten en gang, så begynner du å bli hengt opp i det, og glemmer enda mer alt det der. Da det dårlige dager. Men heldigvis så ikke det så mange. Men du har skrevet over 300 låter. Det sånn at du kan alle disse låtene? Nei. På? Det kan jeg ikke. Så det mange ganger jeg blir satt ut av at publikum roper på en eller annen låt, som jeg knapt nok visste at jeg hadde skrevet. Så jeg må øve på det repertoaret som vi har satt opp for å huske tingene. Så jeg, i veldig liten grad kan jeg ta ting på strak arm. Noe skal jeg klare med. Nå har jeg et spørsmål fra en av dine kolleger. Han nekter å si hvem han er, men hver gang de gir ut en plate, så tenker de denne gangen så skal vi selge bedre enn Bjørn Eidsvåg. Og hver eneste gang altså, liksom at han fyren der må ha veldig gode forbindelser, enten opp eller ned, på grunn av at han umulig å slå. Det, liksom, du, nesten alle platene dine selger over 100 000, som for de som ikke følger i norsk musikk, det veldig mye i norsk kontekst. Har du et råd til unge musikere som ønsker å være musikere i Norge, synge på norsk og lykkes og kunne leve av det? Ja, de tallene med salg er nok, de var sanne for noen år siden. Nå, når verden har forandret seg, og det strømmetjenestene som rår, så forholdene litt annerledes. Men min filosofi og min tanke har alltid vært at jeg gir ut plater for å promotere livespilling. Jeg gir ut plater for at folk skal høre noe der som de kanskje har lyst til å gå og høre på konsert. Ja. Så derfor rådet mitt og har alltid vært til unge musikere, reis rundt i landet og spill. Altså, sørg for å bli folkekjær på en måte da. Altså, vær der folk er. Jeg har reist med kor, lokale korps. Jeg har spilt med lokale musikere rundt omkring, og da bygger du et forhold til Kultur-Norge som er bærekraftig, rett og slett. Du tåles, du likes rundt omkring. Folk kommer på konserter med hele familien fordi at du har et stort kor i ryggen. Og, ja. Du må rett og slett by på deg selv og tenke at musikk er noe som kan være fellesskapende og bra, og det er ikke bare... Det er liksom ikke bare hitmaking, det er ikke bare det å toppe liste, men det er å skape noe rundt musikken som er positivt. For du har vært utrolig flink til det, så vi springer jo ut av noe av det samme bedehusmiljøet. Og en ting som er sikkert er at uansett hvor liten grenen er, så har Bjørn Eidsvåg hatt konsert der. Så du flink til å spille de stedene hvor musikere kanskje ikke er så ofte? Ja, og heldigvis så er det da sånn at jeg kan gjøre det fordi at jeg kan stille alene med en gitar. Så da er det ikke så store utgifter forbundet med det. Men det også har vært en bevisst strategi. Jeg har rett og slett lyst til å spille i hele dette landet, og det har jeg enda. Vi holder på med ulike varianter. Vi spiller i konserthuset, i operan, i Olavshallen, Grieghallen og sånt. Men vi spiller også på små scener med en litt annen besetning som da ikke er så ruvende og så dyr. Så dette er livet mitt, og jeg liker å holde på sånn. Du ble født den 17. mars i 1954 i en liten industriby som heter Sauda. Hvordan var det å vokse opp i Sauda for deg?
Jeg vokste opp rett ved siden av dette smelteverket. Altså, jeg var nær nabo. Så smelteverket en del av mitt liv. Det på en måte soundtrack i veldig stor grad til mitt liv, for det er jo en svær fabrikk som gir lyd fra seg hele tiden. Det står flammer opp av pipene, det tømmes slagg til alle døgnets tider, som gjør at vi bodde jo et sånn konstant fyrverkeri på en kvelds- og nattestider. Så det var action, og så var det røyk, og så var det lukt av det, det var industrielt selvfølgelig, og urbant, og bygda var full av folk, av innflyttere. Så det var ikke bare innfødte Sauda-folk, men det kom folk fra hele landet og slo seg ned i Sauda for å få jobb på fabrikken. Mm. Og dermed så fikk vi en følelse av at vi bodde i et mangfoldig samfunn. Mm. Det var masse dialekter som svirret rundt, og vi ble selvfølgelig ganske påvirket ideologisk, vil jeg si, av arbeiderbevegelsens idealer. Det var to streiker, alvorlige streiker, da jeg vokste opp. Ja. Og da ble frontene veldig skjerpet. Og flertallet av mine kamerater, min far var baker, som var liksom ikke, han var ikke tilhørt til arbeiderklassen på den måten. Han hadde ingenting med bedriften å gjøre. Jeg må bare få skyte inn der. Jeg synes at din fars slagord, jeg tok også gikk gjennom det, var Nasjonalbiblioteket, som fant en reklame for bakeriet. Okay. Og der står det. Altid godt brød. Ikke noe utropstegn, ikke noe punktum. Altid godt brød. Det høres ut som far. Og det er helt sant. Han hadde alltid godt brød. Han hadde en yrkesstolthet som jeg hadde lært mye av. Altså han juksa ikke med kvalitet et øyeblikk. Men dette, altså alle mine kamerater, flesteparten av mine kamerater var fra arbeiderklassen, altså bodde i Åbebyen, som det heter, det boligfeltet som nærmest fabrikken, og som mest utsatt for forurensning, og som der det minst leiligheter. Altså Sauda jo et ordentlig klasseledet samfunn. Arbeiderne bor nærmest fabrikken, og så går det slakt oppover i dalen, og jo høyere opp du kommer, jo rik, eller jo mer mektige folk bor der, funksjonærer og direktører. Ja. Og det manifesterte seg liksom i skille mellom Sauda klubb, hvor funksjonærene gikk, og Folkets hus, ja, hvor arbeiderne gikk, ikke sant? Ja. Og de fikk jo heller ikke lov til å gå til hverandre. Altså, Folkets hus sine barn, de gikk ikke på klubben. Og klubbens barn fikk vel nesten ikke lov til å gå på Folkets hus. Så det var et veldig skille mellom de to. Det var liksom, frontene var steile inntil rockmusikken kom. Altså inntil den der ungdomsrevolusjonen som kom med Beatles og Stones og Bob Dylan og alt sånne ting. For da ble for oss unge musikken viktigere enn de der ideologiske grensene. Da. Så da kunne en direktørsønn spille i band med en arbeiderklasse, altså arbeidersønn, og spille på Folkets hus. Hva slags musikk var det du hørte på? Hva var den første rockeplata du fikk som du hørte mye på? Det første var Beatles. Det var Beatles, ja. Ja, det var Please Me. Altså jeg hadde en onkel som var fra Liverpool, og som var kamerat med Rodian til Beatles. Så min tante har opplevd at Paul McCartney og John Lennon har vært på døra hennes og spurt etter denne mannen da. Malcolm het han. Så det var, jeg kjente meg jo, altså det var jo, jeg var så nært Beatles som det gikk an. Ja. Så jeg var av den grunn også da, selvfølgelig blodfan. Men det en veldig sånn positiv livsbejaende form for rock. Jeg blir jo rørt når jeg hører på Beatles nå, på grunn av at det er så positivt. Selv det mørke har alltid noe lys i seg. Ja, men det liker jeg at du sier, for jeg har akkurat samme følelsen. Det er liksom, tenk på så unge de var. Tenk på så mye energi de hadde. Jeg ser masse gamle klipp nå som dukker opp på Instagram og rundt omkring, og det er jo morsomt, og det sprute av energi og glede i det de holdt på med. Så dette var inspirasjon for oss unge i Sauda, og vi laget band. Og vi spilte på talentkonkurranse på Folkets hus, og på ungdomsklubben på Folkets hus. Jeg
var i en skvis fordi at mor og far tilhørte et lavkirkelig miljø, altså Betel. Der var det ikke populært at det gikk på Folkets Hus. Og det var ikke det? Nei, det var, altså, de var skeptiske til det. Det var noe med at og både digge Beatles og Jesus, det så noen som vanskelig. Hvorfor denne antipatien mot rockmusikk? Fordi musikk har jo alltid vært en del av kristen tilbedelse. Det er jo helt tydelig i Bibelen også, at tilbedelse finner sted akkompagnert av musikk. Og dans. Ja. Så nei, si det. Altså, dette må jo ha noe med pietistisk grunnholdning å gjøre. Altså, og så har det nok noe med samfunnsstrømningene å gjøre, fordi at altså, den rytmiske musikken som kom ble jo ledsaget med et slags ungdomsopprør, og med langt hår på gutter, og uvøren klesstil og sånne ting, og det tror jeg var provoserende for veldig mange. Så jeg ble bedt for på Betel fordi at de syntes at det var en vekstespredikant som gjorde dette her, som mente at jeg var på vei til helt feil sted. Fordi at jeg spilte i band og var glad i rytmisk musikk og hadde langt hår. Men det var ikke bare Betel som hadde denne innstillingen, det hadde også lærerne på skolen, så hele samfunnet var jo engstelig for dette her, når en så på TV hva som skjedde rundt omkring med ungdomsopprøret i Paris og USA og sånne ting, så det var nok en redsel. Ting var voldsomt i forandring, og det var utfordrende for foreldregenerasjonen å se på, og de visste ikke hvordan de skulle ta det. For å vende tilbake til Sauda, så må folk forstå at Sauda blir bygget opp fra 1900-tallet, opplever okkupasjonen, men også veldig mye investeringer under okkupasjonen. Det er et sted som vokser, får veldig tilsig av mennesker. Også på 1950-tallet så er det åsted for en veldig sånn opprivende strid mellom Arbeiderpartiet og kommunistene om kontroll over fagforeningen på smelteverket. Det er vel det året du blir født, det er vel siste året kommunistene kontrollerer fagforeningen. Og så er det jo en krigsgenerasjon som, jeg husker bestefaren min, som var ganske konservativ, ganske streng, var veldig nøye. Det skulle være på visse måter. Nå for tiden så leser Trygve Gundersen sin bok om Hans Nissen Hauge, og det synes jeg er utrolig spennende lesning, ikke minst fordi at jeg synes jeg ser min egen historie og det jeg kommer fra i et annerledes lys. Da. Og da, der pekes det på at dette er jo fellesstrømninger i samfunnet, altså det er kulturelle strømninger som Hans Nissen Hauge var jo ikke bare et barn av en kristen tradisjon, det var noe som skjedde, dette med å lage selvstendige menigheter og foreninger og sånne ting. Det skjedde jo, altså tranittene og i det politiske miljøet så skjedde det parallelt med i det kristne miljøet. Så jeg tror at dette er kulturelle stemninger eller strømninger i samfunnet som bare får en ekstra touch av noe, at det blir litt mer alvorlig i kristens sammenheng, fordi at da knyttes det til, sånn som i det tilfellet jeg nevnte, så knyttes jo til fortapelse eller ikke da. Altså, det blir jo veldig alvorlig og veldig personlig. Det blir veldig alvorlig, og det er det som jeg har, det var det som jeg reagerte på da jeg begynte å bli litt bevisst som ungdom, at dette stemmer ikke, altså de kan ikke true oss unge med helvete eller fortapelse fordi at vi liker sånn og sånn musikk eller klær og sånn og sånn. Det er veldig i motsetning til det som er da, det de hadde lært med var Jesus sitt budskap om fellesskap og nåde og kjærlighet og det å omslutte alle. Så her ble det en konflikt, og da tok vel jeg en slags avgjørelse på at dette må jeg finne ut av. Jeg må studere teologi for å finne ut av hva er hva her. Hvordan henger det sammen? Ja, for du dro videre til menighetsfakultetet og studerte der, og ble også ordinert som prest. Da Vårt Land anmeldte din bok, som kom ut i 2019, biografien Tro og Trass, Min vei, mine valg, så skriver Vårt Land: «Hans alternative kristendomsforståelse strider med det som praktisk talt hele den kristne kirken har stått for og står for.»
Hva er det de mener? Jeg synes det var overraskende harde ord. Ja, det biskop Halvor Norø som skrev den anmeldelsen. Og han, vi studerte jo sammen i sin tid. Han litt eldre enn meg, men... det var for øvrig en grei anmeldelse, men ja, det er harde ord. Og jeg mener jo også at det til en viss grad er historieløst, fordi at det er ikke riktig at de synspunktene som jeg har på dette her er nye eller mine eller så veldig alternative. Det er synspunkter som teologer har forfektet for veldig lenge siden og i mange sammenhenger. Men kan du gi oss noen eksempler? For jeg er veldig overrasket over utsagene på grunn av at jeg er familiær med rikdommen i den kristne tradisjonen, så tenkte jeg på, hvis du skulle være utenfor den kristne tradisjonen som er så bred, hva i all verden er det du kan stå for da? Nei, jeg vil si det samme. Altså, jeg mener at jeg står i en kristne tradisjon, men at hvis jeg leser anmelderen riktig, så er det den norske tradisjonen, altså den kirkehistoriske tradisjonen i Norge som har vært viktigst da, eller som vi står i, den er jeg nok på kant med. Altså, hvis man da legger inn en lavkirkelig forståelse av det kristne budskapet, så er jeg nok på kant med det. Men jeg er jo ikke alene. Altså, det er bare å... Det er liksom, hvis du tilhørte misjonssambandet, da jeg vokste opp, som jo er ansett som den mest konservative varianten av lavkirkelighet, så får du jo en bestemt... Du blir formet på å tenke veldig konservativt. Hvis du vokser opp i studenterforbundet, som jo... Begge disse foreningene var det da jeg var student, så får du en helt annen fortelling om hva kristendom er og hvordan kristenlivet skal leves. Mm-hmm. Der var det liberalt og fritt og dans og ølsalg på møtene. Det var jo syndens bule for de som var i den andre foreningen. Og djevelens munnvann. Ja, ikke sant? Og disse... Tradisjonene har jo levd parallelt, så jeg tenker at nå får den anmelderen svaret for seg, men jeg tenker liksom at han drar meg mer over i, eller han ser dette i lys av et konservativt teologisk syn. Men kan du fortelle litt om hvordan var det å være tilknyttet Bedehuset Betel på 1960-tallet? Ja, det var helt fantastisk for meg. Altså, som barn og for så vidt et ung ungdom, Så var det utrolig flinke historiefortellere. Veldig varme folk, et fellesskap som det var godt for et barn å være i, for det var mange som var glad i meg, eller glad i oss. Og det kjente du. Altså, det var noe med varmen og omsorgen som var der. Gikk dere i kirken på fredager eller på søndager? Nei, det var søndager. Da var det bedehusmøter. Og så var det, jeg ble veldig begeistret for musikken. Bedehusmusikk har formet mitt musikkuttrykk i langt større grad enn jeg vil innrømme, eller har hittil ville innrømme. Jeg var så betatt av disse gitarene og mandolinene, og av og til en tamburin, og flestemt sang, litt skjev synging, litt sur synging, men alltid inderlig. Det var ikke en sang som var likegyldig, alt handlet om noe som var veldig alvorlig og som betydde mye for de som sang det. Det ble sunget med stor innlevelse, ofte så brast de i gråt og kom et vitnesbyrd midt inn i det, og så fortsatte det. Dette var underholdning på høyt nivå for en 8-9-åring som ja, opplevde det. Men så er det jo det med, i bedehuset så er sang og salmesang veldig, veldig viktig. Og det er jo fantastisk mange gode salmer. For jeg tenker jo på liksom det der med at du går på mandag, tirsdag, så får du jo en sang tilbake på øret fra søndagen. Hva er din favorittsalme, hvis man kan spørre om det? Du har sikkert mange. Nei, altså, jeg er jo fryktelig glad i navnet Jesus. Det synes jeg er en nydelig sang. Det er vel egentlig en afrikansk melodi, tror jeg, som er blitt
litt styret med, eller elta. Ja. Men det synes jeg en nydelig sang. Det en nydelig salme. Ja, hver gang jeg hører det, så blir jeg for gråten. Det liksom, åh, det så vakkert. Nydelig. Etter at du ferdig med å studere, og har blitt ordinert som prest, så arbeider du i mange år som sykehusprest i psykiatrien i Lier. Kan du fortelle litt om det, for dette er noen ting som i andre intervjuer så har du snakket om hvor viktig det var for deg, både musikalsk, men også medmenneskelig. Ja, da møtte jeg en mentor, altså han som var sykehusprest på Lier sykehus, som jeg gikk i lære hos da. Altså han var min praksisveileder. Han var en fantastisk fyr som jeg skjønte plutselig at fordi jeg hadde egentlig bestemt meg for at jeg ikke ville bli prest på det stadiet i studiet. Da. Men da jeg møtte han, så skjønte jeg at her er det muligheter for meg. Han gjorde sånn at jeg ser det er mulig for meg å jobbe innenfor kirken. Og jeg tror egentlig i sak så handler det om at dette var en klok mann som ikke ga så mange svar. Han følte bare opp dine egne spørsmål. Altså han tvang eller ledet deg selv til å finne disse svarene. Og det er et grep. Det var et grep som innenfor kristens sammenheng var ganske nytt for min del. Fordi at vi var jo egentlig på menighetsfakultetet, så vil jeg nok si at på mange måter så ble vi lært opp til, eller fikk i alle fall noen av oss forståelsen av det, eller at vi skulle nettopp ha svar. Mm. Vi skulle ut i menigheter rundt omkring i Norges land, og vi skulle kunne gi i alle fall delvis svar på de store spørsmålene. En sånn dogmatisk form for religionsutøvelse. Ja. Her møtte jeg en mann som ikke var dogmatisk i det hele tatt. Ja, han høres ut som en sånn Sokrates skikkelse for deg. Ja, akkurat sånn var det. Han hadde store, varme øyne. Han hadde utrolig god tid. Altså, han spurte om en ting, og jeg famlet etter svar og sånne ting. Han bare ventet, tålte stillhet, så det holdt. Og denne mannen ble jeg selvfølgelig veldig glad i, og jeg lærte veldig mye av han. Og da han heter Einar Øretsland, og da han fikk tilbud om en jobb i kirkens familievern, så spurte han om jeg ville overta som vikar for han på Lier sykehus. Det sa jeg til, og ble der i 8 år. Dreyers forlag gir ut mange gode konservative bøker, men en bok som vi skal reklamere for i dag er Eric Kaufmanns Det hvite skiftet, og det er til alt overmål en bok jeg har lest selv, og vil anbefale dere alle å lese. Det er en bok som forklarer mye av den sterke polariseringen vi ser i vestlige samfunn i dag, med ganske overraskende funn, vil jeg si. Og Dreyers forlag har til alt overmål stilt opp med et ordentlig godt tilbud for Minervas lyttere og seere, så klikk på lenken som ligger i beskrivelsen under. En av de tingene som jeg synes, bare som menneske i samfunnet, som undrer meg er at vi har ikke kommet så veldig langt når det gjelder behandling av sinnslidelser, på tross av at mental helse er like viktig som fysisk helse. Det vet et hvert menneske av og til, så føler du deg dårlig mentalt, og det er ingenting noe gøy. Hva slags sinnslidelse var det som du arbeidet mest med? Nei, jeg kom jo inn i psykiatrien da det var store sykehus. Altså, det var vel oppimot 600 pasienter på Lier sykehus da jeg begynte. Så det var før psykiatrien ble nedbygget og desentralisert. Så det betydde at jeg hadde alle varianter. De ulike bygningene bestod, der var de psykotiske og schizofrene, der var rusmisbrukere, der var nevroseavdeling og så videre. Så jeg vandret jo mellom alt dette her. Og lærte svært mye av det. Men som du sier, så er det, altså det er jo fryktelig vanskelig å takle psykiatri, altså, og særlig tung psykiatri. Det er så utfordrende og så krevende for de som står rundt, og ikke minst for de som er, altså lider av schizofreni. Så dette er, det er simpelt en ekstremt komplisert felt å skulle gjøre noe med. Men vi er selvfølgelig forpliktet til å gjøre noe med, og jeg
vet ikke, jeg bare lei meg hver gang jeg synes, jeg ser at psykiatrien blir taperen i helse-Norge. Og det tror jeg da henger sammen med det som jeg sier, at det så vanskelig å ta i. Det litt det samme som med rus, at det fryktelig vanskelig å gjøre noe med det. Men det betyr jo ikke på noen som helst måte at vi ikke må. Jeg tenker at her må vi gjøre mer enn det vi hittil har gjort. Men du jo en av de da som arbeidet i det gamle helsevesenet, hvor man hadde, som du sier, store anstalter. Emma Hjort og Lier, og disse anstaltene fikk jo med tiden et veldig negativt rykte. Det er hull i gjerdet på Dale, det er derfor du her, ikke sant? Så bygget man det ned, det skjedde i nesten alle vestlige land. Hvis du ser i USA i dag, så ser man at man har jo redusert behandlingsplassene så mye at nesten all psykiatrien i gatene. Du kan bare se psykiatrien i gatene i Amerika, men det har vært litt sånn i Norge også. Få behandlingsplasser, mange som blir sittende ganske isolert og får oppfølging av hjemmehelsetjenesten og sånne ting. Tror du at at vi har landet riktig? Som en av de som har erfart begge disse systemene, i alle fall så har du jo sett hvordan det har blitt. Jeg synes ikke det handler riktig. Nei, har havnet riktig. Jeg er glad for at de store sykehusene er nedbygd, men jeg tenker vel at tempo det ble nedbygd i, og det pasientene ble sendt ut til. Tempo var for stort, og det pasientene ble sendt ut til var ikke ferdig nok, det var ikke rede til å ta imot psykiatrien lokalt rundt omkring alle steder. Noen steder har virkelig klart det. Men så er det som sagt da, så er det jo voldsomt forskjellige grader av psykiatri. Og de som er psykisk, og de som er farlige, for det er jo noen innenfor psykiatrien som er, det er kjemien og alt er sånn at man blir utagerende og farlig, det vet vi jo. Det har vi vel ikke klart å takle sånn som vi skulle ha taklet det, når vi ser da hva som har skjedd rundt omkring. Så jeg er ikke spesialist, jeg har bare jobbet der, og jeg vet at det er vanskelig, og jeg har stor omsorg og stor... Jeg kjenner av og til på en ordentlig fortvilelse når jeg ser vår unnfallenhet overfor psykiatriske lidelser. Og så tror jeg da, som jeg har sagt her, at unnfallenheten handler om at det så vondt og vanskelig å ta i. Så her trenger vi godt utdannet og ressurssterke folk som ønsker å jobbe med disse tingene. Var det slitsomt? For du sto jo i denne jobben i mange år. Ja, det var veldig slitsomt. Jeg tror det Carl Gustav Jung som har sagt at den mest smittsomme sykdom du kan ha er depresjon. Og det utsagnet skjønner jeg. Hvis du går sammen med deprimerte og folk som har angst i lang tid, så er det smittsomt. Altså, da blir livet litt sånn. Det var jo selvfølgelig et formål i mitt liv å legge jobben fra meg da jeg kom hjem. Ja. Men det i disse tilfellene her, så er det fryktelig vanskelig. Fordi at du har kommet så nær folk og som har fortalt om livet sitt og som er så tragiske skjebner at det er ikke som å lese en bok som du bare kan lukke og vite at dette fiksjon. Det et medmenneske som sitter rett ved siden av deg, som du nettopp har holdt rundt, eller som du har tatt i hendene, og som du har hatt nærkontakt med, og som du selvfølgelig da kjenner sterk medfølelse med. Uansett hvor profesjonell du måtte være, så er det uunngåelig å bli engasjert i et menneskes voldsomme lidelser. Ja, så vil vi jo gjerne at det skal være med psyken slik det med kroppen, at du trenger penicillin, ta disse, og så føler du deg bedre i morgen, og så føler du deg mye bedre over i morgen, og så vi ferdig med den saken. Hvordan klarte du å stå i det? Fordi
jeg tror veldig mange menn spesielt har et ønske om at en jobb skal, være, skal bli ferdig, hvor er verktøyet, og så får vi det gjort, og så er vi ferdig med den saken, liksom. Men psykiatri er jo ikke sånn i det hele tatt. Hvordan klarte du å arbeide med deg selv for å kunne stå i det for enkelte pasienter med det du har hatt over lang tid? Ja. Jeg gikk i fast veiledning. Jeg gikk i egen terapi, og helt regulær veiledning. Vi var en gjeng på 5 mann som møttes en gang hver 14. dag, tror jeg. Det var i begynnelsen, og så ble det en gang i morgen. Hvor vi da gikk gjennom vanskelige case som vi var oppe i, altså saksområder og ting vi sto i, og fikk bearbeidet våre egne følelser. Det gjorde vi med hverandre, eller for hverandre. Og det var helt avhengig av. Hvis ikke, så hadde ikke dette gått, tror jeg. Og den veiledningsgruppa som vi var, vi holder fortsatt sammen. Gjør dere det? Ja, så jeg skal til Verona nå om 2 uker, og der skal vi ha et veiledningsseminar, hvor vi da fortsatt snakker om disse temaene, og noen av oss har begynt å skrive litt, og vi lufter ting for hverandre, og går hverandre på klingen på hvordan vi har det, og hvor vi er i verden. Og. Det er veldig, veldig viktig for et menneske å ha noen du snakker med, også om det som kanskje ikke er så greit i livet, men jeg tror det er mange som føler et sånt press om å være vellykkede, og liksom det er Facebook, og det er Twitter, og liksom å projisere et bilde av seg selv. Ja. Men så du vokste jo opp i Sauda, springer ut av bedehusmiljøet. Ja. Hvordan var det å komme til Oslo? Nei, det var, for meg var det fantastisk. Altså, jeg var så klar for Oslo, jeg var så klar for nye impulser. De fleste som skulle studere i Sauda, de dro til Bergen. Så alle mine klassekammerater som skulle videre studere, de dro til Bergen. Og jeg var vel, jeg tror nesten at det var den eneste som dro til Oslo. Og det også synes jeg var ganske deilig. Altså, fordi at det var noe med at behovet mitt for et skifte, for et nytt miljø og for andre utfordringer, det var veldig sterkt på slutten av min tid i Sauda. Og dette må på ingen som helst måte lese som at Sauda ikke var et bra sted for meg, for det var det. Altså, jeg fikk utfoldelsesmuligheter som få forunt der inne, og jeg ble heia på og klappa for, og ja, så jeg hadde det helt supert. Men det var noe, mentalt sett så var jeg på en måte klar for noe nytt. Veldig klar for noe nytt, og de utfordrende jeg så for meg, studiemiljøet i Oslo kunne gi meg, var noe jeg ordentlig lengta etter. Altså, intellektuelle utfordringer, lese andre bøker, få andre impulser, kulturmulighetene som er i Oslo. Altså, Oslo er tross alt hovedstaden vår, da. Så jeg tenkte liksom, hva for å komme dit? Og jeg drev på musikk, ja. Og jeg tenkte at der er de beste musikerne. Sånn er det lett å tenke. Altså, i alle fall flest, ja. med gode musikere, som jeg da kanskje kan få lov til å spille med, og bruke og sette sammen et band, og så videre. Så det var, og en av de første tingene jeg gjorde, altså jeg var jo avholdsmann, fordi at jeg var kirkegutt da, og hadde et stort tensinkor i Sauda, ja. Da jeg reiste derfra, og da ble det jo lagt innover med at det måtte være et moralsk forbilde. Hvordan lyktes du med det? Hva sa du? Hvordan lyktes du med det? Ja, jo, jeg lyktes med det. Jeg lyktes med det på flere områder i hvert fall. Og et av områdene var at jeg var avholdsmann. Mm. Jeg drakk ikke. Men det første jeg gjorde da jeg kom til Oslo, og hadde liksom registrert meg på universitetet, da gikk jeg ut og drakk øl. Så du kom til dette, det norske Babylon, ja. Og det første du gjorde var å kjøpe deg en pilsner. Og jeg var altså verdens lykkeligste gutt, tror jeg. Jeg tror det ble 3, jeg. Og da var jeg, altså jeg var i himmelen, og jeg så rundt meg hele tiden om det var noen som kjente meg, eller noen fra Sauda, eller et eller annet. Men det er den frihetsfølelsen som jeg da hadde. Og så skulle jeg da møte kjæresten min, som gikk på menighetssøster hjemme, i sykepleieutdannelse. Så jeg kom til henne litt svingstang, litt beruset. Og hun minnet meg jo veldig fort på at forholdene i Oslo, noen steder var helt likt som i Sauda, at altså, jeg kunne ikke bare komme ravene inn på menighetssøster hjemme. Jeg måtte bli geleida inn en bakdør og oppføre meg fint.
Så, men I alle fall en stund så var, så var jeg I paradis. Her det noe ting som ikke helt passer, for det at på den siden så kommer du da langhåret og fæl på frihetssøken på leit til nye utfordringer, og så søker du deg til MF, mediefakultetet. Ja, jeg hadde ikke noe sjans, jeg hadde ikke noe valg. Altså hele det miljøet jeg vokste opp I, hvis jeg skulle sagt at jeg skulle på, på TF, til, opp på universitetet, så, så hadde de slått av med hånda. Er det sant? Ja, det helt sant. Altså, for det var, altså, det var rett og slett ikke noe, det var ikke noe option I det hele tatt. Det var meningsfakultetet som gjaldt. Og det var ille nok. Egentlig så ville vel de fleste eldste på Bedøse at jeg skulle ha gått på, på, på misjonssambandet sin, sin skole. Da. Ah, ja. Altså på Bibelskole, Staffelsgate okay. eller, eller tilsvarende. Fordi at det, ja, man opplevde vel denne her, hva skal vi si, intellektuelle eller akademiske tilnærmingen til teologi som en, en trussel. For det var så mange som hadde mistet troa da de, når de begynte å studere teologi, og, og det var fordi at vi ble fora med feilaktige ting. Da. Men, og det var mange som meg I dette, at dette var rundt 73, ja. Vi var mange sånne opprørske bedehusgutter og kristne gutter og jenter som møttes på MF og som hadde den samme frihetstangen og som hadde gutter med langt hår og jenter med jeans og med hullete jeans og sånne ting så det var, det ble et fantastisk miljø for meg å være I og for oss Så, så det var det var et langt større studentmiljø enn på TF. Der nede så jeg hadde det fint. Ja. Jeg husker det som at det var musikk nesten overalt. Altså vi hadde visekvelder på menighetsfakultetet med altså Lars Klevstrand, Lillebjørn, altså masse folk som kom dit. Og det var pubber og altså det jazzkroer, jazzklubber, viseklubber og sånne ting. Det var jeg husker det som et sånn musikalsk eldorado. Det skjedde noe overalt. Du kunne liksom bare gå på neste hjørne så så var det live musikk der. Nå klarer jeg ikke å følge med så godt lenger, men jeg har jo inntrykk av at det ikke sånn I dag. At det var mer ja. Altså det, og dette var jo sånn I en allsangstid. Det var populært å synge protestviser som allsanger og Pete Seeger ting og Bob Dylan ting og så jeg synes jeg har vært heldig som vokste opp akkurat på den tida. I årene som følger så blir det klart at du kommer ikke til å være praktiserende prest, du kommer til å være musiker på heltid. Og tro og tvil har vært liksom, hvis det et tema som går igjen gjennom ditt skaperverk som musiker, så det jo et kristent budskap eller en kristen refleksjon som driver det hele. Hvordan har tilbakemeldingene vært fra de som syntes at du var ikke tilstrekkelig slik eller tilstrekkelig sånn? For det vel knapt noen norsk artist som har gjort så mye for å bringe ut det kristne budskap med all sin tro og all sin tvil inn I de tusen hjem. Ja, dette var jo problematisk lenge, fordi at de som så oss fra utsida, altså det ga seg for eksempel utslag I at de første platene mine ble ikke solgt I kristne bokhandlere eller platebutikker, fordi at de var for liberale og for mye rock, rett og slett. Og de sekulære platebutikkene, helt vanlige platebutikkene, var skeptiske fordi at de var kristne. Så jeg ga jo ut platene på den tiden på Kirkelig Kulturverksted, så Kirkelig Kulturverksted fikk her et stort problem. De hadde rett og slett ikke noen kanal å få ut musikken på. Men det gikk seg sakte men sikkert til. I dag det ikke noe problem I det hele tatt. Altså I dag jo bare, jeg har prøvd til tider å nedtone dette tro og tvil, disse tro og tvilsangene mine, og bare gå for helt vanlige ting, da, for å si det sånn. For at jeg tenkte, jeg fikk jo stempelet som rockeprest, ja, ja. Og det synes jeg var grusomt. Det slapp du jo ikke fra heller, det var som om det skulle vært fornavnet ditt en stund. Ja. Og det jeg gjorde hva jeg kunne for å riste med det, altså, så lenge holdt jeg på med det, inntil jeg skjønte at det der ble jeg ikke kvitt. Det bare omfamner. Ja. Da får jeg bare bruke det, og folk får kalle meg hva de vil.
Og nå, i dag det jo ingen som kaller meg det lenger, så nå, nå har det gått over. Men jeg har jo hevdet, altså jeg har hørt mye på, hører jo mye på musikk, og, og særlig amerikansk musikk, der det jo helt vanlig å synge om tro og tvil, og det helt vanlig for sekulære artister, enten det country eller R&B eller soul, å synge om Gud og, og, og Jesus. Og dette jo en del av kulturen som viktig, og som har historiske røtter langt tilbake, og jeg har tenkt, dette må norske folk tåle. De må tåle at jeg nevner Jesus. For det, det en kul fyr. Bra, bra fyr som, det, som mange har et forhold til, og som det verdt å lytte til. Og, ja. Så jeg har stått på den retten, og så har det, synes jeg vel i dag, at det akseptert. Jeg tror det, og så det jo sånn at se, folk som ikke kristne, elsker jo for eksempel Johnny Cash, ikke sant? Som har som en indelig kristen, og, noen av, og har skrevet noen av fantastiske religiøse sanger, som en del av den globale kulturarven. Ja. Og det, jeg synes det flott at du sto på ditt når det gjaldt dette. Skriver du fortsatt musikk? Ja, jeg skriver fortsatt musikk. I disse dager er jeg ute med en helt ny sang, som jeg har vært med i hver gang vi møtes, og det... Ja, fordi du sa nei 12 ganger, men sa ja den 13. Hvorfor sa du nei 12 ganger? Jo, fordi at det er liksom noe med en del av oss som har holdt på en stund, som tenker at vi skal ikke eksponere oss for mye i sånne reality-ish ting. Altså, det er musikken vår vi holder på med, og det er den vi skal ha oppmerksomhet på. Yeah. Vi skal ikke sitte og snakke og utlevere oss i en sånn setting som det i hver gang vi møter. Men så fant jeg ut at jeg har lyst til å holde på en stund til med dette her som jeg gjør. Jeg har lyst til å skrive sanger, lyst til å reise rundt og spille. Helsa holder, og jeg i form. Men da tror jeg må ha med en yngre generasjon. Ja. Og det jeg har mistet selvfølgelig, det har vokst opp mange etter at jeg ga ut Skyfri himmel og Mysteriet deg og Ekser og alt sånt som ikke har et forhold til den musikken. Så derfor ble jeg med, og jeg ble veldig inspirert av de unge jeg var sammen med, og fikk kontakt med Emma Steinbakken, har gjort en versjon av min sang Floden, som jeg synes veldig tøff og veldig fresh og veldig bra. Så jeg har samarbeidet med hennes produsent, ute med en ny sang som har et nytt om yngre sound, for å si det sånn. Denne sendingen sponsret av Dreyers forlag. Dreyers forlag har gitt ut boken Vesten mot Vesten, som skrevet av Rune Lykkeberg. Og jeg hadde muligheten til å diskutere nettopp denne boken med Rune i Danmark for et par måneder siden, og jeg ble nødt til å lese den. Og jeg vil ikke nøle med å anbefale alle dere å lese denne boken, som forklarer mye av brytningen innad i Vesten, men også mellom Vesten og resten. Og de som klikker på lenken i beskrivelsen under, vil få et riktig hyggelig tilbud fra Dreyers på denne boken. Så det sier du i et intervju at du innså at hvis dine sanger skal leve videre, så må andre artister på et eller annet tidspunkt begynne å spille dem, på grunn av at du kommer ikke til å leve for alltid. Og at du så den muligheten til å lytte til en annen generasjon som spiller dine låter, og så det å lære å spille deres låter, så naturligvis også. Mm. Nei, det er helt strålende. Altså, jeg ble inspirert av det. Jeg synes det var gøy, og jeg skjønner jo plutselig dette burde jeg skjønt for lengst, og kanskje har jeg skjønt det om, men allikevel har det ikke gått opp for meg, og det er at det finnes mange måter å tolke dette her på, og det finnes mange musikalske uttrykk som kan forsterke ting i mine låter. Altså, vår måte å jobbe på, den måten jeg jobber med mine musikere på, liksom, vi spiller veldig analogt, vi bruker ikke så mye programmering, digitale verktøy, vi spiller. Så god gammeldags spilling, som om det skulle være en konsert. Men så ser jeg jo da at denne teknologien som de unge benytter seg av, gir jo fantastiske muligheter. Både lydbildemessig og liksom hvordan en låt skal tre fram da. Og det språket som de unge har i dag, det så enerverende av og til. Altså det musikalske språket, det synes jeg veldig enerverende, og på mange måter. Men setter jeg meg ned og hører på det, og liksom går inn i det, så tenker jeg at her det
mye tøft allikevel. Og det ingen grunn for meg til å sitte på min høye hest og si at sånn som vi gjør det eller gjorde det, det riktige ting. Altså, populærmusikk ferskvare. Så det skal du være med der, så må du henge på. Unge mennesker skriver jo veldig ofte på engelsk. Jeg har følt det sånn vondt at jeg har bodd i England mange år. For det første, nordmenn ikke så gode i engelsk som det vi tror. Det ikke morsmålet vårt. Jeg har en amerikansk svigersønn, så jeg støtter deg i det. Ja. Og så det jo det at når du synger eller snakker på ditt eget morsmål, så har du tilgang til en del av den kollektive forståelsen. Og du har alltid vært veldig god på det, bruke det norske språket med sine konnotasjoner, klangen av ord, på en sånn måte som gir fylde, og som også gir eierskap. Jeg kommer fra en familie hvor jeg har søstre som sannsynligvis kunne synge flere av dine sanger enn det du klarer å huske i øyeblikket. Så du har alltid beveget deg i et sånn veldig interessant brakkvann, der det synes å kunne appellere til veldig mange ulike grupper, og det jo fantastisk. Ja, jeg svært takknemlig for den karrieren jeg har hatt, og jeg glad for de valgene jeg har tatt. Også det der med å synge på norsk, tilbake til et spørsmål du stilte tidligere, og det liksom, har du noe råd til unge som vil nå ut i landet? Og det jo et innlysende råd. Altså, bruk språket ditt, det som du best i, og gå inn i det språket, og lag de konnotasjonene utforsk norsk, gjør det kult. Jeg synes jo det Karpe holder på med nå, og ganske mange i den generasjonen der, og i det miljøet rundt i, det der med å kombinere arabisk, indisk, norsk, engelsk, altså lage sånn der språkmangfold, det synes jeg veldig spennende og veldig gøy. Så det lurer jeg på, eller det gleder jeg meg til å se utviklingen av. Jeg helt enig med deg, for språket vil alltid være i utvikling. Av og til så det jo slik at enkelte begreper vil bare være populært i 10 år, og så forsvinner det uten å lage et plask, og andre deler vil være med oss. Året 2023, du har en ny låt ute. Hva vi kan vente fra deg fremover nå? 69 år gammel, skal du ikke pensjonere deg? Det går litt sånn der. Litt rykk gjennom hver gang noen sier 69 år gammel. Det er veldig rart å høre, altså bare vent. Det er veldig rart. Neste år betyr jo det at jeg er 70 neste år da. Ja, men det er rart å bli like gammel som gamlingene, er det ikke det? Ja, det er akkurat det. Og det, ja, her er det noe som jeg ikke forstår. Men jeg leser tall og ser hvordan jeg innser at sånn er det. Jeg skal feire at jeg blir 70 år til neste år. Også musikalsk. Og da har jeg bestemt meg for at jeg tror jeg skal ta fatt i noen av mine gamle låter og pusse de opp, og se om jeg kan få gjort noe med de sammen med yngre produsenter, sammen med litt unge folk, og se om de unge folka kan tenne på og være med meg og få dette her. Jeg lever jo av dette, og jeg synes at når jeg hører på noen av mine gamle låter, at de bærer preg av å ha blitt laget i den tiden de ble laget sånn lydmessig og spillemessig. Så jeg tenker at kanskje noe av det kan få et nytt liv. Så vi kommer til å få sånne remasterede versjoner av dine gamle slagere? Ja. Det er i alle fall planen, og så skal jeg liksom putte på noen nye innimellom. Så det får vi nå se. Kommer det noen ny bok for dette vi nevnte, Tro og Trass, Min vei, mine valg? Etter å ha lest den så tenkte jeg, det en del tro på denne boka, tror jeg. Kommer det en ny biografi? Nei, det kommer ikke en ny biografi, det tror jeg ikke. Jeg har liksom innsett at biografier, de bør skrives av andre når du er død. Altså, det er noe med ikke gjøre det selv. Mitt prosjekt med Tro og Trass var, det er jo laget, jeg skrev en biografi fra før om meg da, og så hadde jeg så lyst til at, jeg rett og slett lyst til å lage en trosbiografi. Så det var prosjektet med Tro og Trass, at jeg hadde lyst til å bruke livet mitt for å fortelle hvordan troen har utviklet seg, hvordan gudsbildet mitt har utviklet seg, og mitt forhold til, altså til kristendom da. Så det var prosjektet. Det er vel for så vidt ikke helt ferdig med, selv om jeg kjenner at nå
jeg har ikke samme iveren på det lenger, men det kan jeg jo få igjen. Men jeg har veldig lyst til å skrive mer, for jeg synes det var gøy. Og jeg synes det var veldig lærerikt. Jeg hadde to fantastiske redaktører i Aschehoug, som jeg har lært så mye av. Og jeg elsker sånne situasjoner hvor jeg blir... Og folk tar meg litt i hånda og sier, du formulerer deg mer aktivt. Ikke vær så dvelende. Kom igjen. Legg deg fremover og skriv mer konkret. Ikke så mange. Så. Altså alle de greiene der. Og jeg elsker det. Jeg synes det så, ja, dette god innspill. Nå skriver jeg jo bedre etter sånne innspill. Så bare, rett og slett bare for det å ha noen sånne konsulenter hengende over med, det da det lysbetont å skulle skrive. Din trosreise, svært, svært interessant. Jeg tror du talte mange. Men du har jo også gått gjennom en klassereise. Du vokser opp i et svært distinkt motkulturelt hjem, hvis man kan kalle det det, lavkirkelig, i en atypisk by i Ryfylke. Og ender opp på et sted hvor jeg tviler på at noen i din familie kunne forutsett at lille Bjørn kom til å ende opp der du gjorde. Men en del av aristokratiet, det norske kulturlivet, Oslo-basert, hele den biten der. På den veien du har gått, hva er det som har endret seg mest i landet? Hva har vi vunnet? Hva har gått tapt? Det er et vanskelig spørsmål da. Noen ganger så tenker jeg at det som har gått tapt er den ideologiske tenkningen. Altså det og at verdier, standpunkter som vi har, at det liksom ideologisk befestet. Det kommer ut ifra et verdisett som vi har satt oss inn i og som vi står for, som har preget oss. Altså, jeg jo ikke så glad for relativismen, som, altså, at alt skal være like verdifullt. Det vel noe som, det sikkert gammelmanns ting, men det noe som jeg tenker har gått tapt. Og så jeg på samme måte veldig glad for at det har gått, om det ikke tapt, altså, at det har havnet litt i skyggen. For jeg synes vel at i min oppvekst så var veldig mye av konflikter som raste, ikke minst i Sørlandssamfunnet, var ideologibasert. At man så ikke hverandre på grunn av ideologien. Og det jeg da som var plassert utenfor den konflikten, i og med at far var baker og handelsmann, eller handelsdrivende, så jo det at man stod fast i sine ideologiske grøfter og klarte ikke å møtes på grunn av det. Så det å ha parkere ideologiene en smule, det er jeg nok tilhenger av. Samtidig som jeg er tilhenger av at de er der også. På den ene siden så kan det bli alt for mye ideologi. Hvis alt i livet skal være politisk, så blir det bare for vanskelig og for konfliktfylt. Og på den andre siden så er det hvis alt i livet skal bare handle om å bekrefte den livsstil du til en tid, hver tid fører, uten et forsøk, en aspirasjon om å forbedre oss, så blir det omtrent like gærlig. Jeg tror at jeg skjønner hva du mener. Altså, du sa det mye bedre enn meg, og du sa akkurat det som jeg mener. Bjørn Eidsvåg, det har vært så hyggelig å ha deg her på Torgets time. Tusen takk for at du kom. Jeg tipper at det mange som kommer til å høre på denne episoden her. Tusen takk for at jeg fikk komme. Torgets time er en Minerva-podcast. Og Minerva har et tilbud til deg som ser på denne sendingen på YouTube. 699 kroner for digital og 1099 kroner for de som vil ha papirutgaven. Og vi håper at mange vil benytte seg av dette tilbudet. Klikk på lenken under.